Hei, og velkommen til Norwegian Connect. I denne videoen øver vi på 4 situasjoner. 2 passasjerer på vei til Bergen, frokost på hotellet, resepsjonen som ordner et ødelagt klimaanlegg, og en venn som gjør en dårlig dag litt bedre. Bli med! En dårlig dag. Hei, Jonas. Hvordan går det? Hei, Sara. Det går ikke så bra i dag. Å nei, hva har skjedd? Jeg forsov meg, mistet bussen og glemte lunsjen min hjemme. Uff, det høres slitsomt ut. Ja, jeg er veldig sliten og litt trist. Det forstår jeg. Jeg blir også trist når ting går galt. Jeg tror denne dagen bare er en sånn dårlig dag. Kanskje. Men jeg liker å gå en tur når jeg er lei meg. Det hjelper, Det høres ut som en god idé. og jeg har med sjokolade. Du liker sjokolade, ikke sant? Jo, jeg elsker sjokolade. Da blir kanskje dagen litt bedre. Ja, jeg føler meg allerede litt gladere. Takk, Sara. Frokost på hotellet. God morgen, fru Hansen. Sov du godt? God morgen, ja takk, veldig bra. Godt å høre. Vil du ha frokost? Ja, jeg er veldig sulten i dag. Veldig bra. Hvilket romnummer, takk? 47. Et øyeblikk. Ja, frokost er inkludert. Flott, takk. Er dette en buffé? Nettopp, alt er borte, ved siden av de store vinduene. Hva er der? Rundstykker, croissanter, brød, ost, frukt, alt der. Å drikke? Naturlig. Kaffe, te, appelsinjuice, kakao. Perfekt. Kan jeg få 2 croissanter? Ja visst, ta den. Så mye du vil. Takk. Har du også yoghurt? Ja, naturen og med frukt i det lille kjøleskapet. Veldig bra. Og er det egg? Ja, kokte egg og eggerøre. Så skal jeg prøve eggerøre. Veldig godt valg. Kan jeg sitte hvor jeg vil? Ja, alle bordene er ledige. Så setter jeg meg ved vinduet. Jeg liker morgenlyset. God idé. Solen skinner i dag. Har du også smør? Ja, rett ved siden av syltetøyet og honningen. Å, perfekt. Hva om jeg vil ha mer juice? Bare ta det selv. Karafellen er der. Takk. Til når serveres frokosten? Frem til 10:00, så du har fortsatt god tid. Super. Dette er min første frokost i Norge. Da er du velkommen. Liker du det? Ja, veldig. Brødet er virkelig deilig. Denne kommer fersk fra bakeriet i morges. Du kan se det. Hvis du trenger noe annet, bare gi meg beskjed. Tusen takk, veldig snilt. Kos deg med måltidet, fru Hansen. Tusen takk. Ha en fin dag. Også. Ha en god dag. Klimaanlegget er ødelagt. God dag. Kan jeg hjelpe deg? God dag, ja. Jeg har et lite problem på rommet. Å, hva skjer? Klimaanlegget fungerer ikke. Å, jeg beklager det. Hva er romnummeret ditt? 307 i 3. etasje. Er det veldig varmt i rommet?
Ja, veldig varmt. Jeg får knapt sove. Forstå. Har du slått den av og på igjen? Ja, flere ganger, men ingenting skjer. Er det et lys eller en lyd? Nei, ingenting i det hele tatt. Det er helt av. Forstått. Jeg ringer teknikeren vår med en gang. Kan han komme i dag? Ja, han er allerede på hotellet. Flott, tusen takk. Hvor lenge har du vært i rommet? Siden i går ettermiddag. Og i går kveld klimaanlegget fungerer ikke heller? Nettopp, det var da jeg la merke til det. Forstått. Vil du ha en vifte et øyeblikk? Å ja, det hadde vært veldig bra. Ikke noe problem, jeg tar med en stor hurra for deg. Perfekt, takk. Teknikeren kommer da umiddelbart. Kan han fikse det med en gang? Ja, forhåpentligvis. Hvis ikke vil han bytte ut enheten i morgen. Og hva om det ikke fungerer i det hele tatt? Så får du selvfølgelig et annet rom. Tusen takk, det er veldig snilt. Veldig mye. Vi vil at du skal føle deg komfortabel. Jeg legger merke til det. Bør jeg vente på rommet? Ja, bare bli der, så kommer vi straks. Takk for hjelpen. Ikke noe problem, ha en fin dag uansett, selv om det er varmt. Takk, det er definitivt bedre med vifte. Vi ses snart. Vei til Bergen? Unnskyld meg, er det fortsatt plass her? Ja, selvfølgelig. Vær så snill å sitte ned. Takk, er det vesken din ovenfor? Ja, den grå. Trenger du hjelp med kofferten din? Nei takk, det går bra. Det er ikke så tungt. Reiser du også til Bergen? Ja, nettopp. Og du? Også. Ganske lang togtur. Det stemmer, nesten 3 timer. Reiser du ofte med tog? Ikke så ofte, mest med bil. Å ja. Jeg har ikke bil i det hele tatt. Da er toget mer praktisk. Ja, og du kan se landskapet. Er du på vei på ferie? Ja, jeg besøker venner. Og du? Jeg skal se familien min. Hyggelig. Er du fra Bergen? Nei, jeg kommer fra Trondheim. Og du? Fra Oslo. Ganske langt. Ja, jeg dro tidlig i morges. Allerede sliten? Litt. Kanskje jeg tar en kaffe fra bistroen ombord. God idé. Jeg skal dit senere også. Har du en reservert plass? Ja, faktisk 14. plass. Men noen satt allerede der. Å kjære. Og han ville ikke dra? Nei, han sov tungt. Typisk på toget, hahe. Men det er også koselig her. Takk igjen. Ikke noe problem, hyggelig å prate litt. Hva leser du? En krimroman.
Jeg liker spennende historier. Meg også. Gjør at du vil lese den igjen. Har du en bok med deg? Ja, men ikke begynt ennå. Nå ville være et godt øyeblikk. Greit, jeg skal prøve det med en gang. Hvis du trenger noe, gi meg beskjed. Takk, veldig snilt. Ha en god tur da. Du også. Og kos deg med å lese. Hvis du likte denne videoen, abonner på kanalen og skriv i kommentarfeltet hvilke situasjoner du ønsker å se.